Ja, da har vi altså nettopp fått høre hvem som er vinnerne av årets Nobels fredspris. The Nobel Peace Prize for 2014 is to be awarded to Kailash Satyarthi and Malala Yousafzai. Og vi går direkte til vår reporter Sturlevik Pedersen nede på Nobelinstituttet. Ja, vi venter altså nå bare på at Nobelkomiteen skal offentliggjøre årets vinner. Spekulasjonen Vi vet hvem vinneren er, Sturle. Det ble Malala, så deler han med Kailash Satyarthi. Ja, man kan jo ikke si at det var særlig overraskende at Malala vant denne prisen sammen med en fyr som ingen har hørt om. Vi kan jo ta og høre med en ekspert. Nei. Men det vi kan si er at Malala ble verdenskjent etter at hun ble skutt i hodet av Taliban-soldater. Han andre ble jo også verdenskjent etter at han også ble skutt i hodet. Men hvordan vil dette påvirke Norges handel med Taliban? Vi får jo bare håpe at de muslimske terroristene forstår at Nobelkomiteen er uavhengig, slik at de diplomatiske forbindelsene opprettholdes. Jeg fikk altså bare beskjed om å snakke i 30 sekunder, og den tiden er jo over for lenge siden. Er det ingen i studio som har klokke, kan man spørre seg. Man blir også fryktelig tørr i munnen av å prate så lenge. Jeg vet ikke om jeg senere får det med seg, men jeg tripper ganske mye med beina, fordi jeg må på toalettet. Det var jo mye venting før prisvinneren ble offentliggjort. Men hvordan har folk nede på Nobelinstituttet reagert på denne utdelingen? Vel, flere som jeg har snakket med har sagt at man... Jeg vet ikke, Markus. Kan ingenting. Ja, da tar vi en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen, og når vi kommer tilbake så får du alt om prisvinnerne. Absolutt alt.